Mot lysere tider, folkens, og kjære reiselivskolleger, det vel forhåpentligvis handler om nå. Og mitt navn som sagt prøver å representere vår ruteplanleggingsavdeling, hvor jeg har et team som jobber med vårt rutenett utenfor Skandinavia. Men jeg kommer også til å si en hel del om det vi gjør innenlands også nå både på kort sikt og litt mer lengre sikt til neste høst og vinter. Akkurat nå så vi I ferd med å trappe opp kapasiteten til Nord-Norge relativt kraftig. Vi kommer nå med inngangen til skoleferieperioden til å fly på alle våre 7 nordnorske destinasjoner og tilbyr da 11 ruter inn og ut av regionen, og dette primært da innenlands. Vi kan også si at vi ser på muligheten for å gjenoppta noe fra Danmark og Sverige, men det holder vi sånn sett litt utenfor foreløpig, I forhold til at vi ikke vet ennå når Norge sånn sett åpner opp for utenlandske turister. Det som I hvert fall sikkert, det at vi kommer til å fly med opp til 7-8 fly på Nord-Norge I sommer. Og det gjør vi både fordi vi ser at selvfølgelig den innenlandske turisttrafikken forventer vi kommer til å være stor. Og vi tror jo også selvfølgelig at mange I Nord-Norge ønsker reise ut av ferie, så dette går sånn sett begge veier. Og vi selvfølgelig veldig glad for at vi også på Nord-Norge nå har introdusert vår nyeste flytype, 320 Neo, som jo blir et fantastisk nytt produkt også for turister som skal til Nord-Norge. Vi har jo I løpet av hele denne pandemien vært til stede I Norge på alle våre ruter som vi har fløyet tidligere innenlands. Og det har vært, som dere ser, en berg- og dalbane uten det slike, og det handler jo både om at vi, som Widerøe var inne på, har delvis fløyet med noe støtte fra norske myndigheter på også det kommersielle rutenettet, samtidig som vi har vært nødt til å ta egen risiko. Men det har vært viktig for oss å opprettholde flytilbudet på Nord-Norge I hele denne perioden, og det har vi også klart å gjøre, uten at det har på en måte vært en fantastisk butikk, det skal vel være ærlig å si. Men det også slik at vi ser en kraftig forbedring I etterspørselen nå, og det tar vi selvfølgelig med oss inn I sommeren. Vi legger nå også planer for neste høst og vinter, og det som det ser ut nå, så vi fortsatt I SAS-selskapet som kommer til å tilby flest avganger til og fra Nord-Norge på innenlandsnettet, og da tenker jeg primært på stamrutenettet som vi prater om her. Widerøe kan nok konkurrere på antall avganger internt I Nord-Norge any day of the week, men på stamrutenettet så har vi godt nok en svært solid posisjon som vi opptatt av I SAS og definitivt beholde. Nord-Norge har vært, og vil fortsatt være spesielt viktig for SAS I Norge. Litt spørsmål rundt dette med hvordan vi ser på tiden som kommer og hvilken type trafikk som vi forventer, så det klart at det utrolig mange spørsmålstegn. Man kanskje kan si at det har nærmest blitt nå en sannhet at folk som reiser I jobbsammenheng kommer til å dra ned på trafikken. Vel, vi får se. Det finnes en del eksempler fra utlandet som viser på at vel, når markedet og restriksjoner letter, så kommer også jobbreisen tilbake. Men I hvert fall der vi står nå, så det ingen tvil om at vi relativt sikre på hvert fall at ferie- og fritidsmarkedet, det kommer til å komme relativt raskt tilbake. Så det noen faktorer rundt dette med ferie og fritid som vi spent på, både dette med hvordan man bedømmer helserisiko, bestillingsvaner som kan endre seg, dette med å føle at man trygg på reisen, og det kan sånn sett påvirke både takten I gjenopprettingen av markedet, men også hvor vi skal I totalvolum etter hvert. Men vi forventer I hvert fall at når vi kommer til 2022, så skal stort sett ferie- og fritidstrafikken være tilbake på nivået som vi så før COVID-19. Jobbtrafikken, vel, vi får se, det stemmer kanskje hvilken type jobbtrafikk som
som faller bort. Jeg kan godt tenke meg at den typen maismarked kommer tilbake, og med konferanse, gruppetrafikk, at det kommer tilbake tross alt, men at det vil ta lengre tid, helt klart. Vår ambisjon på Nord-Norge I hvert fall, den tydelig, og det at vi har en tydelig plan for å gjenopprette kapasiteten på våre nåværende ruter I takt med at markedet kommer tilbake. Og det vi I ferd med å gjøre, og denne sommeren så vil vi være tilbake igjen på drøyt 80% av den kapasiteten vi hadde før COVID-19 på Nord-Norge. Og det jo sånn sett en betydelig kapasitetsinvestering som vi sånn sett I hvert fall foreløpig er også veldig trygg på at skal levere. Og selvfølgelig vil det være kanskje en overvekt av nordmenn som reiser denne sommeren fortsatt, men vi forventer jo også at Norge I hvert fall I løpet av juli vil begynne å åpne opp for ikke minst liksom, fullvaksinerte europeere og andre, så vi trygg på at vi kommer til å se en del innkommende turisme til Nord-Norge I sommer, men selvfølgelig på et lavere nivå enn det vi vanligvis ser. På et annet punkt så vi opptatt av at vi skal skape fortsatt den enkleste hverdagen for folk som reiser mellom Nord- og Sør-Norge. Så på litt lengre sikt så det klart at vi opptatt av å også skape forbindelser, ikke bare på de rutene som vi flyr, men selvfølgelig inn og ut av Nord-Norge også fra Europa, USA og Asia. Og det kan være interessant for alle sammen å vite at vi har en tydelig plan for å gjenopprette vårt rutenett både innad I Europa og på USA og Asia. På langrutnettet så tar det definitivt lengre tid. Vi ser at Kina mer eller mindre stengt fortsatt. Vi ser at Japan knapt nok åpent. USA fortsatt I gode å annonsere når man åpner grenser for turister og på samme vis Europa for amerikanere. Men det klart at vi forventer jo at dette åpent til vi kommer til sent I høst og vinter I alle fall. Så har vi en tydelig ambisjon om å tilbake til hvordan vi ser på kommende vinter. Jo, vi har definitivt planer om å gjenoppta våre direkteruter fra København og Stockholm blant annet. Vi ser jo også, og har før vi kom til COVID-19 så hadde vi en hel del konkrete planer på nye vinterruter inn og ut av Nord-Norge. Noen har kanskje la merke til at vi både solgte på Bryssel og Amsterdam direkte til Tromsø. Så det flere av de tingene som vi vil se på når vi ute av denne pandemien til høsten igjen. Og sist, men ikke minst, så vi som sagt veldig glad for at vi allerede har 11-20 trafikk I Norge. Det gir oss 15% lavere kostnader per flyvning, sånn sett, mot der vi var før. Og det jo selvfølgelig både et veldig miljøvennlig og moderne fly, som jeg tror vil skape en betydelig konkurransekraft for oss I det nye norske markedet. Så jeg avslutter med et herlig bilde fra Lofoten og sier takk for meg.